Ахилл, это just abuse. De sa de hadde valper. Valper til salgs. De sa de ville hjelpe meg å overtale mamma og pappa til å la meg få en. Som beskyttelse. Så her viste de veien til gården. Michelle, it's just to be the same. Hei! Hei. Skal vi gå inn? Det er ikke noe mot at Mark sover også, er det? Har han noe valg? Kan han ikke ta inn på et hotell eller noe? Jeg har ikke penger til det, vet du. Det, Mark er ok, altså. Du kommer til å like han. Ja vel. Krangler dere? Nei, du vet. Det er Alex som vil ha han der filmfyren sovende hos oss. Det er jo ikke første gang enda. Nei, akkurat. I kveld er det en stor ære for meg å presentere en filmskaper som jeg personlig beundrer veldig. Han har kommet fra London for å vise et utvalg av kortfilmene sine for oss. Mark X. Da skal Mark si noen ord, og hvis det er noen som har noen spørsmål, så vil han sikkert ikke ha noe imot å svare på det. Ok, den filmen vi akkurat så nå, den lagde jeg for et par år. Mark, han trenger noen sting. Nå må kjøre han til legevakta. Jeg trenger seg, du vet, Trondheim. Det kunne du. Ok. Er du sikker, eller? Du ser ikke bra ut, da. Ok, men takk for deg hvis jeg ser noe. Venter du her, så kan jeg skaffe en drosje. Trekker. Der er det, trekker sant?
Det var ikke gøy å se. Ganske svimmel. Men du blør jo. Jeg har disse her. Og så i hodet ser alltid mye verre ut enn det jeg. Det høres også ut som du har hatt noe. Kom med jobben. Alt er noen misfornøyde kunder. Den er her derimot. Den er mye vondere. Og jeg kan se om jeg kan skaffe noe is inne. Eller forresten så kan jeg egentlig bare ta snø her. Sånn. Han som angrep deg der inne. Ja. Han lignet veldig på deg. Lillebroren min. Hva? Tvillingbroren min. Han er ikke akkurat fan, kan du si. Kanskje han ikke likte at du brant aldri. Mener aldri gamle minnene? Det er bare å sette på tal drekk. Jeg liker det. Jeg kan godt skaffe en drosje, men det er rett der. Ikke vær så seriøs. Jeg spurte bare. Beklager, jeg klarer ikke mer. Jeg venter utenfor. Går det bra med deg? Kanskje du trenger en lege du også? Hør her. Jeg mente ikke å være en drittsekkist da. Jeg klarer meg. Det ser ikke sånn ut. Du går inn igjen, eller så stryker jeg av lista. Stikker du da? Nei, jeg venter. Bra. Jeg visste ikke hvor jeg skulle dratt, om du hadde forsvunnet. Får håpe jeg ikke gjør det da. Det handler ikke bare om film. Det handler om alt, egentlig. Det dreier seg om å tøye grenser, eksperimentere. Gjør ting du kanskje ikke liker, og det finnes nemlig ingen grenser. Ikke i livet, og ikke i kunsten. Ok, det blir kanskje litt potensiøst, men skjønner hva jeg mener. Det så ut som ikke Max har kommet hjem enda. Jeg vet ikke det blir med nøkkel. Det stenger om 10 minutter. Den kommer sikkert snart. Er du klar til det? Det er ikke noe problem. Rebecca, som ikke liker at jeg brenner fotalbum. Kan du fortelle meg om deg selv? Kom igjen, slipp å tenke hvor mye vi fryser. Det er egentlig ikke så mye å fortelle. Vet du hva? Det tror jeg bare jeg vil.
Hva gjør han her? Rebecca? Nei. Du kommer ikke herfra. Kom til meg i London. Må nå være syk. Du drar vel ikke tilbake da? Nei, selvfølgelig ikke. Jeg vet ikke om det er så lenge du vil. Takk, men jeg tror jeg vil bort herfra. Fra alt. Ja, hva du mener? Hva da? Nei, jeg tenkte kanskje London. Jeg mener, alt er jo der. Det er masse konserter, masse museer og... Ja. Mark. Mark. Kom igjen da, jeg har ikke sett det sånn som du først på Lam og Alex. Ja, det har jo ikke noe med... Det. Du forelsker du, jeg tror. Er det så ille? They can tear me to pieces. They can break me in two. Lover, I don't care. As long as I'm with you, I'm not afraid. No, take my chances, and if I die. Lisa. Rebecca. Det var meg du snakket med på telefonen. Her er kjøkkenet. Her er rommet. Det går ut mot bakgården. Det var oss to og Erik. Han er også norsk student. Han bor i rommet ved siden av. For å være nysgjerrig, men skal du studere her? Nei. Jobbe da? Jeg kan betale husleie hvis det er det du er redd for. Ja, ah, sånn å forstå. Rike foreldre. Ikke akkurat. Nei, nei. Betyr vel ingenting så lenge du betaler. Is Mark there, please? He did. He told me to call him when I came to London. Do you know how I can get a hold of him? Erik? Hei, jeg er Rebecca. Flyttet inn her i helga. Hallo. Har du vært ute og reist? Jeg har vært i Kent. Besøkt tanta mi. Det... Jeg gleder vasket mi. Vasket tanta i klærne mine?
your face. Sometimes after midnight, they're piling up the furniture around us again. It all turns blue. Sometimes after midnight, when you close your eyes, what do you see? And I passed out one evening in an upstairs room. I didn't need my color film, but that's how they are. All those lights in London after midnight. Couldn't find yourself again if you begged on your knees. Rommet mitt også. Den radiatoren tar livet av meg. Kan du komme inn til meg da? Jeg er steikvarmt der inne. Det er ganske sent. Er du sikker? Jeg legger meg aldri før. Mye senere uansett. Det er litt rart. Det er nesten som om han er lengre borte nå. Nå som jeg først er her. Men det virker som om han egentlig aldri har fantes. Kanskje jeg bare har funnet han opp. Men selvklart ikke på når han er her. Det bare hadde vært interessant å treffe han igjen. Det er en klubb jeg går på av og til. Det er veldig bra musikk der. Du vil like det. Vi kan stikke litt i morgen hvis du vil. Gi deg noe annet å tenke på. Jeg skal på konsert da. Hva med etterpå? Men kan ikke heller ta avtale det i morgen. Jeg tror jeg går og legger noe. If I sit down. No, okay.
You here alone? No. No? You what? You waiting for something? Who? He's just a friend, he's like... Friend? Yeah. Weren't you at the gig earlier today? Yes, I was. I thought I saw you. I thought I saw you too. Cheers. Cheers. And the train will be formed of eight carriages. So, as I was saying, tomorrow we're going to Berlin, and it just keeps on going, and it's tight, and, well, yeah. So, anyways, what are you doing here in London? Thanks to you, whoever that was. Where was that? Where was? Can't go on. You want to get out of here? Yes, sir. Yeah, go on, leave. Should be good. Hey, chilly. Oh, look at you, you're shivering. You're facing the other way. It's cold. Yeah, we should go somewhere. Oh, I think I know about a club somewhere around. I'm not too sure about going to a club. I don't feel like clubbing today. Okay. That's about if we go back to my hotel. I don't know. Just to talk. I feel like I want to get to know you a little bit better. Okay. You really? Sure. Yeah, cool. Yeah, we're starting to talk. This is my hotel. Okay. Oh, she's the godsend. Lucky number 13. Welcome. Sorry about the mess. It's okay. Yeah, you know how it is. Oh no, oh no. It's too bright. That's my eyes. Oh. There we go. Get some fresh air. Come in. So buy a little drink? Yeah, sure. Got tequila. Where my man is? Ladies first. So, tell me a little about yourself. Oh,
Maybe I should leave. Yeah. Oh, please. I didn't mean to cross any lines. It's all right. Yeah. No, it's all right. Du venter de alle evighet heller, ikke sant? Du. Ja, nå kommer du kanskje litt sånn neste gang. Hvor er det bare? Du visste ikke hvem det var engang. Han kunne vært farlig. Du ville bare tatt med deg hjem. Jeg ble redd for deg. Skulle jeg tatt han med hjem, sånn at du kunne passe på? Nei. Nei takk, Erik. Men jeg slapper liksom bare mye bedre av, siden når jeg ikke kjenner han, så trengte jeg egentlig ikke være flau. Og hva? Nei, ingenting. Vi snakker ikke mer om det. Jeg kjenner deg jo ikke engang. Kjenner du ikke han i det hele tatt, da? Ja, men det er jo noe annet. Det er annerledes. Det er jo det jeg prøver å forklare nå. Jeg sitter her og snakker om det. Følger du ikke med? Hva med Mark, da? Forelsker han lenge? Forelsker? Jeg har jo bare møtt han en gang. Dette har jo ikke noe med han å gjøre i det hele tatt. Jeg må gjøre det bra på dette prosjektet, ellers så får vi ikke... Du, Erik, se! Torsdag kveld, da skal vi se en av Marsene filmer. Skal du dra den? Ja, selvfølgelig. Jeg tror jeg blir med. Jeg er sånn hypp på å se hvordan døden ser ut. Ja, men du, det er jo ikke sikkert han er der selv om du viser filmen hans. Torsdag? Skal ikke du være med oss ut på torsdag? Jeg sa jo ikke, jeg lovte jo ingenting. Det er sikkert flere visninger. Du kan gå en annen gang. Den visningen den begynner veldig sent, ikke sant? Jeg kan bare bli med dere ut først, og så kan jeg ta og møte Rebecca etterpå, og snikke med Mark. Kanskje jeg slenger meg på? Ja, jeg er ikke sikker om det er helt din greie. Kanskje jeg slenger meg på? Thank you.
Thanks. Try the show. Thanks. Try the show. Det var bortkastet, han var jo ikke der engang. Du, det var jo ikke han vi kom til å se. Det kommer opp, vi kan se den tilten der. Du, jeg synes faktisk det var bra. Bare fordi du liker den, så ikke du liker. Det var du som absolutt skulle være med. Jeg tror han hadde skikkelige filmer, ikke sånne amatørfilmer. Masse folk der som bare later som de var interessert. Forklar meg da hva som er så interessant med dem. Altså, det virket, det var sånn skikkelig spes... Ja. Ja, sorry da. Du driver ikke med de greiene. Hvilken greier? Ja, de sadogreiene. Seen you there before. No, it was the first book. He's just finishing off his new film, actually. Yes? Yeah. We're showing it at the festival. A midnight premiere with the introduction by the director himself. There's a mailing list if you want to sign. Hva var det på, Erik? Sykt, eller? Det var masse ekle ting her inne. Hadde jeg visst om dette, så hadde jeg aldri latt det flytte inn. Ser du på det hvis du synes det er så ekkelt, da? Bare ser den rundt. På Rebekkas rom? Ja, vet jo ingenting om henne. Forteller jo aldri noe om seg selv. Ikke til deg, kanskje. Så dere er bestevenner nå, liksom? Har du sett arrene på armene hennes, forresten? Ar? Ja.
Vi er fæle. Kan du spørre om de hvis dere er så gode venner? I used to sleep with certain women, just because it disgusted me so much, just to see if I could do it. I was always interested in testing the limits of those to make myself good. Well, each to his own, mine is the setup. Hello, I'm James. You want something to eat with that? A latte and two Danish pastries, please. You should try one of these. I really don't want anything. I was just about to go. You're not serious. Oh, I think you know better than that. Why would I? No, just sit down and eat your pastries and let's find out. Hva det du leser? Ganske interessant. Er det min bok? Ja. Han lå her ute. Jeg trodde det var ferdig med det. Jeg er ganske sikker på den var på rommet mitt. Nei, den lå her ute når jeg stod opp. Har du vært på rommet mitt når jeg var ute? Jeg kan kjøpe deg dine egne bøker hvis du skal lese de samme som meg. Kom igjen. Hei. Er den nye, eller? Ja, verdens beste film. I følge den boka du leser der. Du, jeg kan bare få si beklager for deg i sted. Ja, det er greit. Nei, men jeg mener det. Jeg var bare satt ut av noe, så lot jeg deg gå ut på det. Du kan få låne den hvis du vil. Bare spør først neste gang. Skal du ut med? Ja, jeg har møtt en fyr. Vi skal treffes i kveld. Har du lyst til å fortelle mammen? Nei, egentlig ikke. Det er bare en fyr. Det kan bare bli interessant. Ja, interessant. Ja, annerledes. Bør jeg være redd for deg, eller? Nei. Kanskje litt, men bare i kveld. I'm at Leicester Square. You can keep those on. Lay on the bed. Move closer.
This is not really how I... Do we change over? What? Oh! Huh? Oh. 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 Oh! Oh! Saturday at 9. Now be a good boy, or you're gonna have to come back and get punished again. Hello. Two Guinness, please. Get cheap drink here. Okay, så jeg var liksom på begynning å kjøre, ikke sant? Og jeg plukket opp en sånn dritfin kjæring. Dritfett. Jeg husker jeg fikk ikke helt på hvor vi stakk, fordi jeg var litt borte, ikke sant? Og drikke litt. Jeg fikk lov å gjøre hva jeg ville, hva jeg helt vil. Det var helt sinnssykt. Aldri opplevd noe lignende. Du skulle sette Mara. Ja. Arr. Ja. Etter pisken. Over hele ryggen, liksom. Jaha, og hvor var det du møtte på? På fetterskrubb. Jeg var ute og hadde mitt eget lille eventyr i går, ja. Nå kan du fortelle meg om ditt. Det er din tur. Min tur, ja, akkurat. Ja. Det kommer tilbake, da. Sitter dere på en fredagskveld? Det har du tid til. Hva mener du? Nei, jeg trodde bare du hadde dårlig tid. Litt annet øl, Lisa. Ja, hva er det du snakker om? Erik har fortalt meg alt. Og jeg skjønner fremdeles ikke hva du snakker om. Hva er det du har sagt? Jeg har ikke sagt noen ting, jeg. Gi deg den gamle gubben du driver har seg med. Pervers sex med folk du ikke kjenner engang. Foreldre dine har virkelig god grunn til å være stolt over deg. Det var bare kødd! Ups! What's that guy's number? What's his name? Alex or something? Yeah. Oh, thanks. Hallo, det er Alex. Ja, er det Mark her? Å, hei. Hvordan står det til? Ja, bra. Du vet, travlt. Jeg jobber ganske mye. Ok. Hva? Du vet hun, Rebecca. Er du fortsatt sammen med henne? Ikke siden ditt besøk, nei. Men du treffer henne, ja. Altså, du kan få tak i henne. Du, jeg har tenkt ut, jeg er ikke komfortabel med... Du kan ikke feige ut nå. Er hun i Oslo eller ikke? Wait. Du skal droppe hele... I know where you can find this one. Are you sure? Yeah, she's here in London. Go on. Tell me what you know. Why don't let me touch them? I don't like them. Sometimes I get the impression you don't like me either. You must have been very young. What? The scars. The scars, always the scars.
I've never seen anything like them. Won't you tell me what happened? I can't. They must have hurt a lot. I don't remember, okay? I don't remember any pain at all. Hello? Hello? Is Rebecca there, please? Who's this? My name is Mark. Have I got the right number? Rebecca's not in. Can I tell her to call you back? Just tell her Mark called. I'll call again later. I can tell her to call you back. Okay, take down his number. Because you beg me to. Now you try to tell me you don't want it anymore. Oi, det gikk fort. Jeg vet, men vi var i lag hele tiden, så han kunne like godt bare flytte inn. Ja, sikker på det er greit for deg at jeg blir her. Selvfølgelig! Ja. Du er den fortsatt beste venninna mi. Nesten søster, ikke sant? Look, you don't understand. You're supposed to act like you don't want me to do this. But you want to, really. So, just... Fuck it, just close your eyes. You have to calm down or I have to leave. Just be quiet and close your eyes. Is that so much to ask? Hey, be careful with that. She's showed me everything she likes, with other men. She told me everything about it. I think she'll pretend to fight at first. You know, she finds that sort of thing exciting. I do too. That's it. Hvordan var det egentlig når jeg kom hit? Du var veldig stille. Du satt bare i et hjørne alene. Du ga ikke engang. Du lot ingen røre deg. Husker ikke du det? Ser du av og til på de greiene og mappa som mamma ga deg? De lot deg nesten ikke forbli med oss. De mente du var for skadet. Husker du det helt tatt noe? Fra huset? Nei. Lyder for det meste, men ingenting annet. Det er bra, sant? Jeg trodde det. Nå vet jeg ikke lenger. Hei. Hei. Ikke du London? Får jeg komme inn? Hvor er den hen?
Mappen, Alex! Jeg vil ha den! Da må brenne, skulle du ikke? Er den ikke det? Det er ok. Jeg har savnet deg. Hvor er den her, Alex? Jeg trenger å vite det. Hvor? Kan du ikke gjette det? Mark? Okay, hør, Rebecca, jeg har gjort noe dumt. Jeg prøvde å fortelle deg, men du hadde reist, og kusinen din vil ikke fortelle meg hvor du var. Hva er det du prøver å si? Du må holde deg unna, Mark. Ikke dra tilbake til London. Er du sjalu? Alex, det er for sent. She's completely obsessed. I mean, it's flattering, but it's a bit much. Come here. What was that all about? Oh, wrong room. I was just confused. Excited. You do that to me, baby. Yeah, I have to go. Need some convincing? Hva er det som skjer? Nei, hun ville ikke når vi hørte ikke være alene, så... Det må ikke være så prippen. Velkommen igjen. Oh, hei, Erik. Fin tur, eller? Jo da, for så vidt. Så bra. Hallo? Finally, you're not an easy person to get a hold of. I'm sorry, I've been waiting for a while. Yeah, there's a place we can go to talk. You didn't mention you knew him earlier when we talked in the store. Well, I've only met him once. Yeah, well, he remembers you. Really? Definitely. I guess he's a difficult person to understand sometimes. He's not always the nicest person, I guess is what I'm trying to say. Well, aren't you his friend? I mean, don't you like him? Yeah, he's my best friend. Rebecca? Mark? Jeg prøvde å ringe deg. Hæ? Nå da? Forrige uke. Eller han idiot sa at han skulle gi deg nummeret mitt. Men jeg trodde kanskje du unngikk meg? Nei, jeg var i Oslo hele forrige uke. Men hvordan fikk du egentlig nummeret mitt? Stuart, han ga meg det. Han fikk det fra en meldingsliste. Det sa han ikke. Nei, uansett. Det er hyggelig å se deg igjen. I hvert fall. Hva sier du til at vi stikker ut herfra?
Kanskje prate litt? Det er nok fint. Stuart, hvem er han? Hva er han? Jeg kan ikke navn. Det er litt... Det går bra, han forstår. Er det en field eller en person? I'm not sure about all of this anymore. Hey, don't mess up. I got this. Just stay out of this. Are you sure you have to do this? Stuart, look, I'm sorry we just left. Don't worry about it. I'll see you soon. Du kom på lørdag og ser filmen, ikke sant? Det er samboeren min. Plager du deg? Som jeg sier, det er ikke noe å bry deg om. Hun tar seg av meg, økonomisk og... Mappen. Den du fikk av Alex. Den er min. Fortalte han at han ga den til meg? Var det derfor du kom hit? Ok, vent her. Vil du ha sjekket alt det her? Uansett. Det som skjedde, det skjedde for lenge siden. Og det er ikke viktig lenger. Det er ikke det. Jeg går nå. Vi har villet det her lenge, begge to. Nei! Erik! Nei! Erik, la meg! La meg! Åh! Erik! Erik, nei! Nei! Du vil deg bare gjøre vondt, ikke sant? Oh.
I'm sorry, this screening's already... Rebecca! Oh my god, what happened to your face? I'm going in. No, just don't! Don't! De sa de hadde valper. Valper til salgs. De sa de ville hjelpe meg å overtale mamma og pappa til å la meg få en. Som beskyttelse. Så jeg viste de veien til gården. She says, they said they had puppies, puppies for sale. She says, they said they would help her convince her mom and dad. To take the one time.
sure that I'll be getting over. She helps my snow. So now.